Nei, kom inn! Gutta, hva skal jeg gjøre? Nei, jeg skal skrive opp lyset. Det er ikke noe bra flekk. Alt er så opplagt. Du sinner, jeg kan ikke kjenne deg. Alt er stedra. Nei, det er jo det. Åh, faen! Hva skal du gjøre, gutta? Du minst alt. Gutta, gutta. Slapp av. Det er bare engangsduk. 8 meter lang, 35 kroner på Nille. 35 spenn, kødder du? Nei, jeg kødder ikke. Wow. Da var julegaven til farmor i boks i hvert fall. 35 spenn bare. Da slipper du å tenke på fettflekker fra ribbanen noen gang igjen. Det er ikke verst.